Ah, je sais pas, le film, Yeah.
Thank you.
Thank you.
Bien.
Quanto fanno il ciclo? Questo pezzo! Ya, io. Dummeste jeg har sett i hele mitt liv, faktisk. Nå provoserer en hel gjeng. Nei. Jeg har ikke ord, altså. Er det mulig? Kom igjen, Amon. Utra noe å gå forbi.